da, for det nettopp den der, altså den fraseringsgangen. Ja. Det, altså den synes jeg glir veldig fint, og så litt spesiell. Kvitt eller dobbeltvinner Erik Wiervold i dyp Elvis-samtale med Flemming Stars Ken Jensen. Ja, riktig, ja. Wiervold en Elvis-fanatiker, og det hele startet for 50 år siden. Jeg kom inn i Elvis-verdenen i 62, sånn helt for meg selv. Det var da jeg kjøpte min første Elvis-plate, og det var da jeg så min første Elvis-film, som var Follow That Dream. Og premierekinoen til Follow That Dream, det var gamle Colosseum Kino før brannen. Den neste filmen jeg så, det var over et år senere, for det var Funnen Acapulco. Det kan vel ha vært begynnelsen av 64 at jeg så den. Jeg solgte egg og blomster 4-5 ganger i uka. Og jeg noterte det i en sånn egen bok hvor mye jeg tjente på de dagene jeg solgte. I samme boka så skrev jeg også ned hvor mange Elvis-bilder jeg hadde fått tak i de forskjellige dagene, og de bøkene har jeg enda, så det er en av oppslagsverkene. Men i 1965 så startet i hvert fall Flaming Star, og etter skigene så var jeg da den første medlemmet som ikke kom lokalt fra Manglerud, hvor Paul og klubben hadde sitt opphav. Og den samme høsten så ble jeg kjent med Paul, og omtrent samtidig så må det være at jeg ble kjent med Arne Metzner. Beatles kom vel egentlig i 63 da, sommeren, høsten 1963. Men det var jo et friskt pust det. Jeg samlet disse her Beatles-kortene som var i salg og hadde komplette serier av dem. Men det var aldri tvil om hvem som sto sterkest hos meg. Elvis og Cliff kan jeg egentlig ikke huske at det var noe spesiell kamp rundt. Altså, Elvis har alltid vært større enn Cliff, men han var jo ikke nødvendigvis større enn Beatles på den tiden da, men de fleste i nærmiljøet på Theisen hvor jeg kom fra var jeg tror det var ganske jevnt fordelt, jeg, av de som var opptatt av Beatles og de som var opptatt av Elvis, for vi hadde en liten sånn hard kjerne der også, som da var noen år yngre enn Paul og Arne Metzner. Jeg kan godt huske at denne Theisen-gjengen, da vi var ute på lokalkinoer ute i Hutta Heita rundt Oslo, så skulle på å se en eller annen Elvis-film som da hadde gått runden på Oslo-kinoene. Vi var veldig stolte over å kunne gå 20 meter bak Arne Metzner og liksom beundre den voksne karen som allerede da hadde litt sånn myte rundt seg som stor Elvis-fan og storsamler. Det husker jeg.